gamle Mesopotamia ble stjernene, månen og solen sett på som bilder eller refleksjoner av gudene. Noe av gudenes guddommelighet hadde smittet over på himmellegemene, og menneskene kunne derfor tilbe og ofre til dem. Stjernenes posisjon på himmelen kunne også avsløre gudenes vilje. Kodene kunne tydes av spesialister, og menneskene kunne dermed få informasjon om forventede hendelser, slik som epidemier, tørke eller angrep fra fiender. Stjernene skapte til fremtiden, men kunne advare mot dem. Ved å blidgjøre gudene kunne hendelsen kanskje unngås. Senere, i hellenistisk tid, ble ikke himmellegemenes posisjon bare sett på som gudenes informasjonsskriv til menneskene, men som et eget system som bestemte fremtiden. Skjebnen var uunngåelig. I dag forbinder vi gjerne himmelens stjernetegn med horoskoper og tvilsomme spådommer fra moderne astrologer. Men hvis vi går enda lenger tilbake i tid, til tiden før menneskene begynte å se på himmellegemene som guddommelige eller som skjebnebestemmere, kan stjernebildenes navn fortelle oss hva som skulle være deres egentlige hensikt. Også i det gamle Israel var det et problem at folket tilba solen, månen og stjernene, samtidig som de også tilba Javé. Likevel heter det i en salme at himlene forkynner Guds herlighet. Selv om mennesker har forfalsket stjernebildenes betydning og hensikt, betyr ikke det at Gud ikke hadde et formål med dem. Salmen forteller oss at stjernehimmelen over oss ikke er der som tilfellighet. Himlene forkynner Guds herlighet, og hvelvingen viser hans henders verk. Den ene dagen taler til den andre, og den ene natt bringer kunnskap til den neste. Det lyder ingen tale eller ord. Deres røst høres ikke. Deres målesnor har gått ut over hele jorden, og deres ord til verdens ender. Himmelen skulle fortelles noe. Det lyder ingen tale eller ord. Likevel var det noe vi skulle få kunnskap om. Men hva var det? Guds herlighet, hans henders verk. Skulle stjernehimmelen minne oss om Guds allmakt og skaperkraft? Eller var det noe mer Gud ønsket at vi mennesker skulle få vite? I profeten Jesajas bok kan vi lese: «Med hvem vil dere sammenligne meg? Hvem skulle jeg være lik, sier den hellige? Løft blikket mot det høye og se. Hvem skapte dem? Han som fører deres hærer ut, en for en. Han nevner hver enkelt av dem ved navn.» I skapelsesberetningen fortelles vi at Adam fikk i oppgave å gi dyrene navn. Av jorden hadde Gud formet hvert dyr på marken og hver fugl i luften. Han førte dem til Adam for å se hva han ville kalle dem, og det Adam kalte hver levende skapning, det ble navnet den fikk. Men stjernene hadde Gud selv gitt navn til. Han nevner hver enkelt av dem ved navn. Den fjerde dagen sa Gud: «Det skal bli lys på himmelhvelvingen for å skille dagen fra natten. De skal være til tegn, og de skal ha 9 årstider, dager og år. De skal være til lys på himmelhvelvingen for å gi lys på jorden.» Himmellegemene skulle ha 2 viktige oppgaver. For det første skulle de hjelpe menneskene med å holde orden på tiden. Før klokke ble oppfunnet, var det solnedgangen som viste når en ny dag begynte. Det er derfor vi i skapelsesberetningen kan lese at hver ny dag begynte med at det ble kveld, og deretter morgen. Når det ble nymåne, markerte det starten på en ny måned, og i løpet av 1 år hadde sola passert gjennom alle dyrekretsens hus rundt jorda. Men himmellegemene skulle også fungere som tegn. Og som tegn skulle de fortelle oss noe om Guds verk og hans herlighet. I alle gamle kulturer med tradisjon og intakt kunnskap om stjernebildenes navn, gjenfinner vi de samme 12 stjernebildene i zodiaken. Kina, India, Babylon, Persia, Egypt, Israel, Hellas, Skandinavia og Amerika. Overalt identifiseres de samme konstellasjonene.
Var det en ren tilfeldighet at mennesker på ulike steder i verden gjenkjente de samme figurene? Det er litt sannsynlig. For det skal en god del fantasi til for å forestille seg bildene. Ordet zodiak kommer fra det greske zodiakos, og betegner en sirkel av dyr. På norsk kaller vi den dyrekretsen. På hebraisk ble den omtalt som masarot, noe som kan bety de separerte eller delte, og refererer til plassen som er gitt de 12 tegnene i zodiakens sirkel. Også Gud selv omtaler masarot i Bibelen. I Jobbs bok sier han til Jobb, kan du binde syvstjernens bånd eller løsne Orions lenker? Kan du føre dyrekretsens stjernebilde frem i sin rette tid? Eller ledes til jordbjørn med sine unger? De 12 konstellasjonene, eller stjernebildene, i zodiaken danner et bredt belte omkring jordkloden. Beltet tilsvarer den banen som sola, månen og de viktigste planetene ser ut til å følge når vi betrakter dem fra jorda. Hvert stjernebilde har sin bestemte plass i beltet, slik at det består av 12 soner. I antikken ble det til hvert stjernebilde regnet 3 andre konstellasjoner som lå over eller under zodiakbeltet. Til sammen ble dette 48 konstellasjoner. I dag kjenner vi de fleste stjernebildene med latinske navn, eller som en oversettelse av disse. Navnene er hentet fra gresk mytologi og er relativt sett ganske nye. Ofte var disse guder eller helter som himmelguden Zeus hadde forvandlet til stjernebilder. De 12 stjernebildene er Aries, Taurus, Gemini, Cancer, Leo, Virgo, Libra, Scorpio, Sagittarius, Capricorn, Aquarius og Pisces. Sola og planetene passerer gjennom de ulike konstellasjonene til bestemte tider, og hvert stjernetegn defineres i forhold til den perioden sola stiger opp i dem. For eksempel er man i Aries så lenge sola stiger opp i Aries. Når forholdet mellom jorda og zodiakbeltet endrer seg slik at sola ser ut til å stige opp i Taurus, vil vi være i konstellasjonen Taurus. Hver konstellasjon får på den måten sin bestemte tid, og blir gjentatt som en årlig syklus. Vårjevndøgnspunktet er tradisjonelt blitt ansett som starten på syklusen. Dette er det døgnet der dag og natt regnes som like lange, men mer presist refererer egentlig begrepet til det tidspunktet hvor solens sentrum er på samme plan som jordas ekvator. Det skjer 2 ganger i året. Ved vårjevndøgn, den 20. eller 21. mars, og ved høstjevndøgn, den 22. eller 23. september. I antikken falt vårjevndøgn i Aries. Det vil si at sola den dagen stikk opp i konstellasjonen Aries. Siden den gang har jordas rotasjonsakse forskjøvet seg. Det gjør at vi i dag opplever vårjevndøgn i Pisces. Forskyvelsen av jordas rotasjonsakse vil fortsette, slik at vårjevndøgn, teoretisk sett, vil falle i Aquarius om ca. 500 år. Om ca. 26 000 år vil det være tilbake i Aries. I 1. Peters brev kan vi lese: for dere vet at det ikke var med forgjengelige ting, som sølv eller gull, dere ble frikjøpt fra det tomme livet dere arvet fra fedrene, men med det dyrebare Kristi blod, som av et lam uten lyte og uten flekk. Dette ble han utsett til på forhånd, før verdens grunnleggelse, men han ble først åpenbart i disse siste tider, for deres skyld. Allerede før vår verden ble skapt, hadde Gud en plan for hvordan han skulle kunne frelse menneskene, hvis de falt i synd. Da Gud skapte verden, skapte han menneskene med fri vilje. De kunne velge om de ville elske og lyde ham, eller de kunne velge å la være. I denne valgfriheten lå altså muligheten til å synde og gjøre opprør mot Gud. Vi fortelles at Gud hadde plantet en hage som menneskene skulle ta vare på.
I hagen fantes utallige frukttrær, og det var så to spesielle trær. Livets tre og kunnskapens tre. Gud hadde sagt til menneskene, «Av hvert tre i hagen kan du fritt ete, men av treet til kunnskap om godt og ondt skal du ikke ete. For på den dagen du eter av det, skal du sannelig dø.» Vi fortelles at en slange satte tvil om Guds ord og sa til Eva, «Har Gud virkelig sagt, dere skal ikke ete av noe tre i hagen?» Eva svarte, «Vi kan ete frukten av trærne i hagen, men om frukten på treet som midt i hagen har Gud sagt, dere skal ikke ete av den og ikke røre den, ellers skal dere dø.» Slangen sa da til Eva, «Dere skal slett ikke dø, for Gud vet at på den dagen dere eter av det, skal øynene deres bli åpnet. Dere skal bli slik som Gud, og kjenne godt og ondt.» Hvem var denne slangen som forsøkte å få menneskene til å være ulydige mot Gud? Bibelen forteller oss at den gamle slangen er han som kalles djevelen, eller Satan, han som forfører hele verden. Vi fortelles at Satan var en salvet kirub, en høytstående engel som var innsatt i en viktig posisjon nær Guds trone. Gud sier om ham, «Du var en salvet kirub med dekkende vinger. Jeg har innsatt deg. Du var på Guds hellige berg. Du vandret blant glødende steiner. Du var fullkommen i din ferd fra den dagen du ble skapt, helt til det ble funnet misgjerning i deg.» Synden oppstod i den salvede kirubens hjerte. Ditt hjerte ble håmodig på grunn av din skjønnhet. For din skjønnhets skyld gjorde du din visdom fordervet. Jesaja skriver om han. «Å, at du har falt ned fra himmelen, du strålende stjerne, morgenrødens sønn. Å, hvor du har hogd ned til jorden, du som underkutt folkeslagene. For det er du som har sagt i ditt hjerte, til himmelene vil jeg stige opp. Høyt over Guds stjerner vil jeg reise min trone. Jeg vil sitte på forsamlingens berg, på sidene lengst borte mot nord. Jeg vil stige opp over skyenes tinder. Jeg vil bli lik den høyeste.» Satan ønsket å opphøye seg selv på nivå med universets skaper. Vi fortelles at han fikk med seg en tredjedel av englene i opprøret mot Gud. I åpenbaringsboken beskrives dette som en krig i himmelen. Og det brøt ut krig i himmelen. Mikael og englene hans kjempet mot dragen, og dragen og englene hans kjempet, men de fikk ikke overtaket. Det ble heller ikke funnet plass for dem i himmelen lenger. Så ble den store dragen kastet ut, den gamle slangen, han som kalles djevelen eller Satan, han som forfører hele verden. Han ble kastet til jorden, og englene hans ble kastet ut sammen med ham. På grunn av sitt opprør mot Gud, mistet disse englene sin stilling i himmelen. Men Satan hadde likevel ikke gitt opp sitt opprør. Med sin fordervede visdom oppsøkte han Eva i Edens hage. Hans påstand om at Gud hadde løyet om kunnskapens tre stilte nå Eva på valg. Ville hun fortsatt være trofast mot Gud, eller ville hun heller følge forslaget til Guds fiende, og på den måten slutte seg til opprøret? Da kvinnen så at treet var godt å ete av, at det var en lyst for øynene, og et tre til begjær siden det kunne gi forstand, tok hun av frukten og åt. Hun ga også til sin mann, som var hos henne, og han åt. Menneskene valgte å spise fra det eneste treet i Eden som Gud hadde sagt de ikke skulle spise fra. De hadde gjort den ene handlingen som ville gjøre at de ikke lenger kunne beholde sin stilling. Konsekvensen av deres valg var død. Da ble øynene åpnet på dem begge, og de skjønte at de var nakne. De flettet sammen fikenblad og dekket seg nedentil. Nakenheten var et vitnesbyrd om det som hadde skjedd. Adam og Eva forsøkte å skjule sin nakenhet ved å flette sammen blader, men de skjønte snart at deres anstrengelser ikke kunne fjerne syndens konsekvens. Da Gud oppsøkte dem i hagen, gjemte de seg for ham,
De var redde, fordi de visste at de fortsatt var nakne. Menneskene hadde valgt synden i stedet for Gud. Nå valgte han å åpenbare den planen han allerede hadde laget for hvordan han kunne frelse dem. Gud sa til slangen, «Jeg setter fiendskap mellom deg og kvinnen, og mellom din sæd og hennes sæd. Han skal knuse ditt hode, og du skal knuse hans hæl.» I disse ordene fantes et løfte om en frelser som en dag skulle komme. Satan skulle såre ham, men ville likevel ta på kampen. Frelseren skulle knuse hans hode. Men hvordan skulle dette egentlig skje? Gud ønsket at menneskene skulle vite hva som måtte gjøres for å frelse dem. I Det gamle testamentet finner vi utallige illustrasjoner og profetier som forklarer hva frelsesplanen går ut på. Den første praktiske illustrasjonen fant sted allerede i Edens hage. Adam og Eva hadde forsøkt å fjerne sin nakenhet med fikenblader, men de klarte det ikke. Like lite var de i stand til å frelse seg selv fra synd og død. Men Gud viste dem at han hadde en løsning på deres problem. Herren Gud laget kjortler av skinn for Adam og hans hustru, og han kledde dem. Dyret som ble drept for at menneskenes nakenhet skulle fjernes, var det første i verden som ble rammet av død. Det hadde selv ikke gjort noen synd, men det uskyldige dyret døde slik at syndens konsekvens kunne fjernes fra de skyldige menneskene. Gud hadde vist at frelsesplanen innebar død. Det var en stedfortredende død der Guds sønn skulle bli menneske. Og som kvinnens sæd, eller ett, skulle han ta på seg vår synd og skyld og lide syndens konsekvens, døden, i vårt sted. Det var historien om Jesus, om offeret for våre synder, og det livet vi kan leve i hans kraft Gud valgte å skrive på himmelen, da han ga stjernene deres spesielle navn. Et av stjernebildene vi finner i zodiaken er Virgo, jomfruen. Dette stjernebildet viser en kvinne med et kornaks i sin venstre hånd og en kvist i sin høyre. På hebraisk het hun Betula, som er et vanlig ord for jomfru i Det gamle testamentet. Gud kalte ofte sitt folk for Betula for å illustrere at dette var mennesker som ikke hadde vært utro med avguder. De var trolovet med ham. Likevel skjedde det stadig at også Guds folk tilba avgudene, på samme måte som de hedenske folkeslagene. Til tross for det fortsatte Gud å kalle dem for jomfru når han irettesatte dem for deres utroskap. Hvem har hørt slikt som dette? Jomfruen, Israel, har gjort noe svært grusomt. Fordi mitt folk har glemt meg. De har brent røkelse for tomme avguder. Tårer strømmer fra mine øyne, natt og dag. De holder ikke opp. For jomfruen, mitt folk, er blitt knust. Stjernebildet jomfruen viser til det løftet som ble gitt i Eden om at frelseren skulle komme som kvinnens ett. Han skulle bli menneske. Senere utvalgte Gud Abraham og hans ett til den stamtavle frelseren skulle komme fra. I din ett skal alle folkeslag på jorden bli velsignet, fordi du var lydig mot min røst. Det samme løftet ble gitt til Abrahams sønn Isak og siden til hans barnebarn Jakob. Og i deg og din ett skal alle slekter på jorden bli velsignet. Noen generasjoner senere profeterte Biliam om frelseren. Jeg ser ham, men ikke nå. Jeg skuer ham, men ikke nær. En stjerne trer frem fra Jakob. En kongestav reiser seg fra Israel. Fra Jakob skal en få herredømme. Den siste som fikk løfte om at frelseren skulle komme fra sin ett, var kong David. Når dine dagers tall er fullt, og du hviler hos dine fedre, skal jeg reise opp til Jakob etter deg, som kom fra ditt eget liv, og jeg skal grunnfeste hans kongedømme.
Han skal bygge et hus for mitt navn, og jeg skal grunnfeste tronen for hans kongedømme til evig tid. Stjernebildet Virgo var et stadig vitnesbud om at frelseren skulle komme fra det folket som hadde inngått en troskapspakt med Gud. Men også navnet på de enkelte stjernene i konstellasjonen fortalte om frelseren. Jomfruens venstre hånd er en spesielt klar stjerne kalt Spika, kornokse. På hebraisk heter denne stjernen Tzemach, spiren. Dette var et bilde som ofte ble brukt om frelseren i profetiene. Se dager kommer, sier Herren, da jeg skal reise opp den rettferdige spiren for David. Kongen som skal være konge og gå fram i visdom og gjøre rett og rettferdighet i landet. Dette er hans navn som han skal kalles med, Herren, vår rettferdighet. For se, jeg fører frem min tjener, spiren. Jeg skal ta bort dette landets misgjerning på en dag. Se mannen, spiren er hans navn. Fra stedet under seg skal han skyte opp, og han skal bygge Herrens tempel. Han skal bære herligheten og skal sitte og herske på sin trone. Han skal være prest på sin trone. I nærheten av Virgo finner vi Coma Berenike, oppkalt etter en ptolemeisk dronning. I Dendera-tempelet i Egypt ble stjernebildet fremstilt som en kvinne som satt med sitt barn på fanget. Navnet på stjernebildet var Chesnu, som betyr den etterlengtede eller ønskede sønn. Den samme forestillingen fantes også hos mederne, et gammelt iransk folkeslag. I antikken falt vårjevndøgn i Aries, og dette stjernebildet ble derfor gjerne regnet som zodiakens begynnelse. Navnet Væren var opprinnelig kun navnet på en av stjernene i denne konstellasjonen, selv om bildet man så for seg var en vær. På hebraisk kalte man den Forteli. Dette ordet brukes kun én gang i Det gamle testamentet, og da om et pilekogger, noe som henges opp. Ordet Teli er avledet fra verbet Tala, som betyr å henge opp. I Midtøsten i gammel tid var dette en vanlig straffemetode. I Israel ble den brukt som straff for synder som medførte dødsstraff. Hvis en mann har gjort en synd som fortjener dødsstraff, og han drepes ved at du henger ham på et tre, da skal liket hans ikke henge på treet natten over, men du skal sannelig begrave det samme dag, for den som er hengt er Guds forbannelse. Det var ikke treet som gjorde vedkommende til en forbannelse, men den synden han hadde begått. Døden og det å bli hengt på treet var straffen. Stjernetegnet Teli viste til frelseren som en gang skulle komme og ta på seg den straffen som menneskene hadde gjort seg fortjent til på grunn av sine synder. Paulus skriver om ham. Kristus har kjøpt oss fri fra lovens forbannelse, i det han ble en forbannelse for oss. For det står skrevet, forbannet er hver den som henger på et tre. Opprinnelig var det bare den klareste stjernen i konstellasjonen som ble kalt for Væren, eller på hebraisk Ayil. I den gamle israelittiske helligdomstjenesten var Væren et av de dyrene en person kunne ofre for å få tilgivelse for sine synder. Ved at synderen la hånden på Værens hode, ble synden symbolsk overført til dyret. Deretter ble dyret drept. Dette var et bilde på hvordan Jesus skulle ta på seg verdens synd, og bære synderens straff. Den mest kjente væren i historien er trolig Abrahams vær. Gud hadde sagt til Abraham at frelseren skulle komme fra hans etterkommere gjennom sønnen Isak. En dag sa Gud til Abraham, «Ta nå din sønn, din enbårne sønn Isak, som du elsker, og dra til Moria-landet. Der skal du bære ham fram som brennoffer på ett av fjellene jeg skal si deg.» Abraham gjorde som Gud hadde sagt. På veien spurte Isak ham, «Se, ilden og veden, men hvor er lammet til brennofferet?» Abraham svarte, «Min sønn,
Gud vil utse for seg selv landet til brennofre. Da de kom til Moriafjellet, laget Abraham et alter, og han bandt sin elskede sønn Isak fast i det. Men Gud stanset ham før han fikk tatt livet av gutten. Da løftet Abraham blikket og så, og se, bak ham var det en vær som satt fast i krattet med hornene. Så gikk Abraham bort og tok væren, og han offret den som et brennoffer i stedet for sin sønn. Abraham kalte dette stedet «Herren ser seg ut». Til denne dagen blir det sagt «På Herrens fjell skal det bli sørget for». Væren som hang fast i krattet ble offret i stedet for Isak. Den var et bilde på det stedfortredende offeret som Gud allerede før skapelsen hadde sett seg ut, som den som skulle dø i menneskenes sted dersom de falt i synd. Flere århundrer etter at Abraham hadde offret væren på Moriafjellet, ble Jesus hengt på korset på det samme fjellet. Det var dette som har blitt illustrert av stjernebildet Aries. Jesus var væren, offerdyret som ble hengt opp og gjort til en forbannelse på grunn av de synder vi hadde gjort. Etter Aries følger stjernetegnet Taurus, tyren. Indianerne kalte det oksens hode. Grekerne brukte også navnet tyrbysten, ettersom ville bare vise hodet og forbena. På hebraisk var den kjent som shovel. Ordet betyr oksehode, men brukes også om hele dyret. I den israelittiske helligdomstjenesten kunne oksen ofres som et fredsoffer. Også ved denne typen offring skjedde en symbolsk overføring av synd ved at den som skulle ofre, la hånd på oksens hode. Deretter ble dyret drept. Bibelen beskriver Gud som en rettferdig dommer. Det prinsippet han bruker når han dømmer, står best beskrevet i Esekiel, kapittel 18 og vers 20. Den sjel som synder skal dø. Ingen mennesker blir regnet som skyldige på grunn av noe et annet menneske har gjort, og skyld går heller ikke i arv fra en generasjon til en annen. I Jeremia 17,10 står det: «Jeg, Herren, ransaker hjertet. Jeg prøver nyrene, så jeg kan gi enhver igjen etter hans veier, etter frukten av hans gjerninger.» I Midtøsten i gammel tid ble skålvekter brukt i handel for å se om det man sa var en bestemt verdi, virkelig hadde den verdien. Man sammenlignet det da med en standard. Hvis det hadde lik vekt som standarden, var det ekte. Hvis ikke, var det noe annet. Noe falskt. Bruken av skålvekter med måling mot en standard ble også et symbol på vurdering av en persons karakter. I det gamle Egypt mente man at tankene, følelsene og samvittigheten fantes i hjertet. Når en person var død, ble hjertet veid mot mat, som sto for orden, rettferdighet, sannhet og moral. Slik skulle den døde overbevise domstolen om at han hadde levd slik han skulle. Og hvis han ikke hadde gjort det, ble hjertet han spist av den krokodillelignende gudinnen Ahemait. Også Gud brukte skålvekten som illustrasjon på dom, der menneskets karakter ble sammenlignet med hans standard for rettferdighet. Det mest kjente eksempelet er dommen over kong Belsasar av Babylon. Det femte kapittelet i Daniels bok forteller hvordan han mot bedre vitende spottet Gud og opphøyde seg selv. Han fikk da se en skrift på veggen som fortalte ham at han nå ville miste kongemakten. Begrunnelsen var: «Du er veid på skålvekt og funnet for lett.» Ved siden av Virgo finner vi stjernebildet Libra, vekten. Helt fra oldtiden av ble dette stjernebildet assosiert med lov og rett. Babylonerne kalte den Sibanitum, vekten. På syrisk het den Masata, og på persisk Terazu, eller Taratsuk, som betyr det samme. Det hebraiske navnet var Mosnaim, en betegnelse for vektstangen.
I salme 62, vers 10, står det: «Sannelig, bare et pust er menneskenes barn, bare løgn er mannens barn. Hvis de veies på vekten, er de alle lettere enn luft.» Enhver synder vil bli funnet for lett i forhold til Guds standard. Men Jesus' stedfortredende død gjør at Gud likevel kan erklære dem for å være rettferdige. For alle har syndet og mistet Guds ære, men de blir rettferdiggjort ufortjent av hans nåde ved forløsningen, den som er Kristus Jesus. Perserne skal i forbindelse med dette stjernebildet ha sett for seg en person som løftet opp vektene med sin ene hånd og tok tak i et lam med den andre. Også kampen mellom Jesus og Satan er fremstilt på stjernehimmelen. Gud hadde sagt at slangen skulle knuse frelserens hæl. Det skjedde da Jesus døde på Golgata. Han er såret for våre synder. Han er knust for våre misgjerninger. Straffen lå på ham for at vi skulle ha fred. Og ved hans sår har vi fått legedom. Men det var i den samme begivenheten Jesus beseiret Guds fiende. Det var da han knuste slangens hode. Nær himmelens nordpol finnes et langstrakt stjernebilde, kjent som Draco. Helt fra de tidligste tider har menneskene sett en drage her. Stjernebildet ble av enkelte også omtalt som en slange. I Persia ble den kalt Asteha, den menneskeetende slangen. Og det brøt ut krig i himmelen. Mikael og englene hans kjempet mot dragen. Og dragen og englene hans kjempet, men de fikk ikke overtaket. Det ble heller ikke funnet plass for dem i himmelen lenger. Så ble den store dragen kastet ut, den gamle slangen, han som kalles djevelen, eller Satan, han som forfører hele verden. Han ble kastet til jorden, og englene hans ble kastet ut sammen med ham. Så hørte jeg en høy røst i himmelen si: «Frelsen og styrken og rike tilhører fra nå av vår Gud, og makten tilhører hans Kristus. For anklageren blant brødrene våre, han som anklaget dem fremfor Gud dag og natt, er kastet ned. Og de har seiret over ham i kraft av lammets blod og i kraft av sitt vitnesbyrds ord.» I nærheten av dragens hode finner vi en menneskeskikkelse, som i antikken fikk navnet til Herkules, en av heltene fra den greske mytologien. Men allerede flere århundre tidligere hadde innbyggerne av Mesopotamia tilpasset stjernebildet til sin mytologi. På et sylinderseil fra 3000-tallet før Kristus fremstilles solguden Istubar knelende, med en fot på dragen Tiamats hode. Det er slik menneskeskikkelsen i denne konstellasjonen står på stjernehimmelen. Knelende, med den ene foten på dragens hode. Slik ble frelserens seier over Guds fiende illustrert. Jeg setter fiendskap mellom deg og kvinnen, og mellom din sæd og hennes sæd. Han skal knuse ditt hode, og du skal knuse hans hæl. Sør for Herkules finnes et dobbelt stjernebilde. Helt siden oldtiden så man her for seg en mann som bærer en slange. Mannen er nå kjent som Ophiuchus, eller slangebæreren. Nok en illustrasjon av kampen mellom Kristus og den gamle slangen. Den klareste stjernen i dette stjernebildet var hos de gamle araberne kjent som Al-Ra'i, hyrden.
De så for seg området mellom Herkules, Ophiuchus og Serpens som en eng, der stjernene mellom nord- og sørgrensen var sauer som ble passet på av hyrden og hans hund. Hyrdebildet var en av de mange illustrasjonene som ble brukt om frelseren som skulle komme, for eksempel hos profeten Esekiel. For så sier Herren Gud, «Sannelig, jeg skal selv lete etter min flokk og se etter dem, som en hyrde ser etter sin flokk den dagen han er iblant sine spredte sauer. Slik skal jeg se etter min flokk og utfri dem. Jeg skal oppreise en hyrde over dem, og han skal røkte dem, min tjener David. Han skal røkte dem og være deres hyrde. Og jeg, Herren, skal være deres Gud, og min tjener David skal være fyrsten blant dem.» Da Jesus var her på jorden, viste han til at han var oppfyllelsen av denne profetien. «Jeg er den gode hyrde. Den gode hyrde gir sin sjel for sauene.» Noe av det siste Jesus sa før han døde på korset, var ordene «Det er fullbrakt». Hans stedfortredende død var en fullkommen soning for menneskenes synder. Hvert eneste menneske som vil ta imot Guds frelsestilbud, kan derfor ha full tillit til at deres synd er sonet for. Hvis de overgir sine synder til ham, både kan og vil han tilgi dem. Han både kan og vil gi dem evig liv. Og han både kan og vil fri dem fra syndens trelldom. Stjernebildet Andromeda viser en kvinne bundet med lenker. En god illustrasjon på folket som Guds sønn skulle kjøpe fri. Som Peter skriver, «For dere vet at ikke hva med forgjengelige ting som sølv eller gull dere ble frikjøpt fra det tomme livet dere arvet fra fedrene, men med det dyrebare Kristi blod, som av et lam uten lyte og uten flekk.» I nærheten av Virgo finner vi stjernebildet Leo. Til alle tider har ulike folkeslag gjenkjent dette som en løve. I en av de tidligste profetiene om Messias ble det sagt, «Juda, du er den dine brødre skal prise. Din hånd skal hvile på dine fienders nakke. Din fars sønner skal falle på kne for deg. Juda er en ungløve. Fra røvet bytte har du reist deg opp, min sønn. Han legger seg ned, han strekker seg ut som en løve, ja, som en løvinne. Hvem kan få ham opp? Kongespiret skal ikke vike fra Juda, heller ikke herskestaven for hans føtter, før Shilo kommer. Ham skal alle folkeslag lyde.» Den klareste stjernen i Leo var i Babylonia, kjent som Sharru, kongen. I Akkad var den assosiert med kongen over himmelsfæren. Perserne kalte denne Miyan, midtpunktet. Araberne Maliki, kongelig. I åpenbaringsboken vises det til at Jesus er en oppfyllelse av den gamle profetien. «Se, løven av Judas stamme, Davids rotskudd har seiret, og jeg så, og se, midt foran tronen og iblant de fire livsvesener, og midt iblant de eldste, stort lam, som om det var slaktet. Det var da han ble slaktet som vårt offerlam, at Jesus, løven av Judas stamme, seiret.» Nedenfor Leo finner vi enda en slange, kalt Hydra. En babylonsk leiretavle viser hvordan menneskene i oldtiden forestilte seg stjernebildet. Løven står på ryggen av Hydra, et bilde på den endelige seieren over den gamle slangen. Jesus er for all evighet kongers konge og herres herre. Vi har nå bare sett noen få av de mange stjernebildene som finnes på nattehimmelen. Men det de viser er fortellingen om en Messias som skulle lide og dø for oss, slik at vi kunne få et nytt liv i ham. Den samme Gud som viste sin kjærlighet da han skapte verden, har vist sin kjærlighet i frelsesplanen. Budskapet valgte han å skrive på himmelen, slik at alle mennesker, uansett hvor og når de levde, kunne få den nødvendige kunnskap om frelsen fra synd og død, ved å se opp mot stjernehimmelen. Etter at Gud hadde åpenbart frelsesplanen for menneskene, fortsatte Guds fiende sin kamp mot skaperen.
På ulike måter ble betydningen av bildene på stjernehimmelen forvansket, slik at menneskene tapte det egentlige budskapet av syne. Stjernene ble representanter for utallige guder som verken kunne frelse fra synd eller gi evig liv. Hedenske statsledere fremstilte seg selv som den lovede frelseren, Guds sønnen som skulle styre og redde menneskeheten. Selv innen den kristne kirke er symbolene fra stjernehimmelen blitt brukt for å fremstille alternative frelsesveier og mellommenn mellom Gud og menneskene. I moderne tid er det særlig astrologien som synes å ha overtatt rettighetene til stjernebildene og tolkningen av dem. Få mennesker vet at de hver natt kan bli minnet om Bibelens profetier om en gjenløser og frelse fra synd, fra bildene som kommer til syn på himmelhvelvingen. Hedenske nasjoner mente at stjernene fortalte om deres guder og disse guders verk. Men stjernehimmelen forteller om Guds frelsesplan. Den frelsesplan han valgte å gjennomføre for din skyld.